ute. Ut spiller nummer 7, Emilie Kloss. Inn spiller nummer 3, Maria Hilt. Og ut spiller nummer 23, Kristin Holmen. Inn 10, Jocelyn Reeves. Maria, endelig tilbake i toppserien. Hvordan var det der å komme inn? Det var utrolig, utrolig gøy. Det er jo et år siden, i dag tror jeg, siden jeg opererte. Så ja, skikkelig lettelse å endelig få teste seg igjen. Hvordan var nervene når du skulle rett på, altså rett før du skulle innpå? Nei, det var jo nerver der. Jeg fikk litt sånn rask beskjed, så det var bare å varme opp, og så var jeg egentlig veldig klar. Hvordan er det ute på banen der? Du går rett inn og vinner dueller og kriger som aldri før, som aldri har skjedd nå. Så ja, hvordan følte du på deg selv? Det er jo, jeg har jo fått trent med gjengen en stund nå da. Men kamp er selvfølgelig noe annet, men det er jo, jeg vet ikke, det er jo match, og da blir instinktene på da. Ja. Hvordan har oppkjøringen vært for deg, og opp til dette comebacket? Den har vært fin den. Vært med gradvis med laget utover, og så er jeg nå kommet til mitt første innhopp, så ja. Hvordan ser du det for deg resten av sesongen? Håper du på mer spilletid? Absolutt, men ja, veldig glad det ga meg tillit i dag, så får vi bare se. Gratulerer med comeback.